den må vi jo ha med i dette repertoaret, selvsagt. Og da er det sånn at ja, han hadde mye viktig på hjertet, Hans Nielsen Hauge her. Jeg tror det hadde med en himmelstående å gjøre. Og han er Alf Magnus som skrev denne fantastiske boka. Han har faktisk en reiseruta for Hans Nielsen Hauge hvert år. Så den ene året var jo da 1799, det var da når denne sagen ble skreven. Og da ser jeg at der står jeg bare skrev av det. 1799. I starten av året går Hauge til Drammen og omegn. Han blir anmodet om å komme tilbake til Bergen. Og på veien dit bryter det ut vekkelse på gården han besøker. Fra Bergen så legger han ut på vandring til Trondheim og seiler deler av strekningen. Målet er å oppsøke trykkeri som kan publisere skriftene hans, samt en ny salmebok. Men i desember det året da blir han igjen innkalt til avhør og satt i arresten. Ja, er det ikke rart? Det er vekkelse, og det er kamp. Det er vekkelse, og det er kamp. Det var sånn foran Hans Nielsen Hauge, vet du. Han gikk med ille. Det må være med at det er en annen type illog, som egentlig ikke liker den andre himmelske illen. Så fører til at han ble sett i fengsel så mange ganger, vet du, for det. Ja, men stoppa dette her, og sånt har det vært fra tidenes morgen, det vet du. Satan, han er ikke så glad for det. Han vil ha så mange som mulig i sin liv. Men den himmelske ilden, den er faktisk sterkere. Så da synger jeg. Jeg er hos Gud i nåde. Men den salmen har også valgt å synge uten musikk. Jeg er hos Gud i nåde, hva skader verden meg? Om den en stund får råde, stenger hver meg min vei. Vil den mitt lege binde i fengselets bakkeskjul, skal ånden seier vinne og holde glad sin jul. Vil den mitt lege binde i fengselets skal ånden seier vinne og holde glad sin jul. Den vantro flokka jeg fatter hva åndens virkning er, men møter den med latter som har sin Jesus kjær. Og hvis det bare alle hva tjener oss til fred, Gud fri oss fra fallet i mørkets avgrunne. Og hvis det bare alle hva tjener oss til fred, Gud fri oss fra å falle i mørkets avgrunne. Vår Gud oss trofast lover at han hver sjel vil fri, som her i livet våger å vandre sannhetssti, som er la seg forføre av verdens falske skinn, med faste trinn vil gjøre helt i Guds rike inn. Som meg la seg forføre av verdens falske skinn, med faste trinn vil gjøre helt i Guds rike inn. Vår Gud oss trofast lover at han hver sjel vil fri, som her i livet våger å vandre sannhetssti, som ei lar seg forføre av verdens falske skinn, med faste trinn vil gjøre helt i Guds rike inn. Som ei lar seg forføre av verdens falske skinn, med faste trinn vil gjøre helt i Guds rike inn. Og to søsken så kjære som er i Herren ett, vi bør årvåkne være til mandig strid beredt. Så la oss aldri svike av verdens falske ånd, og ei tilbake vike for noen trengselsbånd. Så la oss aldri svike av verdens falske ånd, og ei tilbake vike for noen trengselsbånd. Guds nåde oss forene og stå oss kraftig bi, så vi han rett kan tjene og følge sannhetssti. Så vi som lysets slekter med samme tro og sinn, for han oss selv fornekter i himmelen trenger inn. Så vi som lysets slekter med samme tro og sinn, for ham oss selv fornekter i himmelen trenger inn. Så det er en mektig salme. Den er vel omme i salmen. Da er det sånn at jeg har skrevet en sang som jeg nok også hadde veldig masse hjelp fra den himmelske ilden. Og det vil altså si Norges troshistorie. Så Norge før og nå ble det det da, og det er klart at det må jo bli en litt lang sang. Og jeg har et komp her da, så jeg kommer til å sette på her nå. Så ja, men tenk ikke at det gjør at både sykehus og skoler er en velferd i dette landet etter at Norge begynte å holde seg til Jesus og tro på den levende Gud. Og hjørnesteinen forakter det ikke. Så du vet det at vi tenker ikke alltid over det. Men både skoler og sykehus er en frukt av den kristne troen som kom til Norge, og Bibelen. Og når du reiser her i dette landet, så er det dessverre ikke så ofte de sier det. Nei, jeg husker jeg var med Hurtigruta, nordlys og det som de snakket om, det var troll her, og det var troll der. Ja, mest det var et eller annet troll. Så det var ikke mye å snakke om det, at Norge det var et kristent land, liksom, sant? Og virkelig er bygd på klippet. Derfor har vi så mange velsignelser. Men da setter jeg på den. Ifra Jesus som trua gikk, nordmenn pekk og slik blei en Siden trenger Norge nå til et syngende land som ikke rå trenger Jesus som aldri før. Han banker hardt på vår hjertedør, og slipper han inn og fordeles stor. Kjent hjerte frede, så sier mitt liv ingen tvil om det. Men egen til nåde, men ta imot Jesu ånd og Guds lykt på fots. Jesu ånd og Guds lykt på fots. Takk, og takk til den himmelske ilden som ga meg den. Alvorligt. Det var en tale i en helgen. Så er det sånn at Tore Lelene har sine sanger, vet du, om vekkelse, og det er en som heter Basunen. Nå gleder jeg meg til å høre Basunen. Og det er en vekkelsesanger. Nå er det ikke jeg som har skrevet denne sangen, Basunen. Det er en mann som heter Arnfinn Rosnav fra Porsgrunn. Han ringte til meg og lurte på om jeg ville synge noen av hans sanger. Og det sa jeg ja til, så han debuterte jo da som komponist og tekstforfatter og CD-utgiver i en alder av 80 år. Så det er ikke verst, omtrent som Moses, han var 80 år han også, når han begynte sin tjeneste. Da skal vi lytte til Basunen. Og vi skal se menneskesønnen komme, på himmelens skyer, med stor makt og herlighet, når basunen lyder. Skal han sende ut sine engler fra de fire verdenshjørner. Han skal samle sine utvalgte fra de fire verdenshjørner, fra himmelens ene ende og til den andre. Jeg hører en røst, en herlig røst, fra de himmelske holder. Det er Herren som innbyder deg. Kjære venn, ta imot når han midt på deg kaller. Bringer deg her i hvile og frø. Snart basunen over jorden skal lyde. Jesus kommer for å hente hjem sin brud. I solens land, i himmelen, vi der skal oss fryde over frelsen fra vår nådige Gud. Tidens tegn viser klart, frelseren snart vil komme. Skal du da, kjære venn, være med? Nådetiden til frelse vil i dag være komme, men i dag kan du få evig fred. Snart basunen over jorden skal lyde. Jesus kommer for å hente hjem sin brud. I solens land, i himmelen, vi der skal oss fryde over frelsen fra vår nådige Gud. Englesang i husen tam, der vil vi deg møte, Jesus selv Tusen takk. Ja. Nå er det sånn at det er en ryggsak som er viktig. Og når dere ser i programmet, så er det neste sang, den kjente sangen der overgivelse egentlig er tema. Og ja. Hva er det mer? Ja, du vet at det er den samme ilden som møtte Paulus. Den møtte jo Hans Nielsen Hauge. Og den møtte alle som åpner sitt hjerte for Guds kraft ved å ta imot Jesus som sin personlige frelser. Først da ble man født på ny, og Jesus ble åpenbart. Ja, ved sin ånd i hjertet. Den evige oppstandelseskraften blir en del av oss. Og det får man lyst til å prioritere. Guds rikes vekst og ånden gjør oss utrustet i den åndelige krigen for å befolke himmelen. Ja, for du vet krigsskipet. Det trenger vi i dag. Mennesker som overgir seg til Guds plan og vilje med sine liv, og vil være lydig Guds ånd til tjeneste. Tenk bare på den fakkelbærer Hans Nielsen Hauge var. Og illene forandrer hele Norge, og jammen meg trenger illene igjen å falle i dette landet. Det er en rekksak, Jesus, verden skal minskes der. Ja, så er det jo sånn da at det er godt at han ikke tar glansen av livet. Men religiøsiteten tar nok av og til litt glansen av livet. Det blir mye kjøtt av og til. Men du vet at Jesus, han tar ikke glansen av livet. Han gir glans, han gir en indre fred, han gir glede, han gir bare en visshet om at det er noe mer. Vi kan begynne her og nå. Og bare fordele det evige livet. Vi kan få kjenne og oppleve den himmelske ilden. Og det er andre saker. Og jeg har laget et komp. Og det skal få fram denne gleden. Så det er litt ekstra fart i det, altså. Trygg ved Bjørn Kramsen sang. av livet. Høre meg kan vi synge, høre meg kan vi synge. Eller høre meg, høre ikke høre. Altså, det farer der også. Det kan av og til bli litt kulturelt og litt sånn som det. Men det er virkelig glans i dette livet Jesus har, vet du. Det er ånd og ild fra himmelen. Og det er den evige ilden. Ja, det er den evige ilden. Og neste sang i repertoaret nå, det er jo en veldig alvorlig sang, men jeg må jo introdusere litt her da. Og ikke bare det, men jeg tenker også i forbindelse med det, så vil jeg si noen viktige og litt alvorlige ord. For du vet at 13. september, da er det valgdag. Da går vi til urnene, da stemmer vi, da vil vi si vår mening. Men du vet, hvis du sitter på gjerdet der, ja, da får du ikke valg. Ingen som kan registrere stemmen din hvis du bare sitter på gjerdet og mener og synser og videre. Nei, du må gå til valglokalet. Og så vet du det at når det gjelder de fysiske lovene, så er det jo ikke i tvil. Det er jo sånn at det fysiske lover finnes, det vet vi. Men det finnes faktisk også like mange åndelige lover. Du ville jo aldri funnet på å gått ut for et stup, ville du det? Hvis du visste at det der var himla farlig, men du ville gjort det likevel. Du ville ikke hørt på det, så hadde det vært sånn. Nei, selvfølgelig hadde du gjort det. For det er fysisk loven. Du hadde kommet til å miste livet hvis du får det der. Men den åndelige loven er, hvis vi skal til himmelen og fordele den himmelske ilden, så må vi ta et valg. Så må vi ikke sitte på gjerdet. Da må vi ta oss og si ja til Jesus. Det kan ikke være tvil, liksom sånn tja, tja. Nei, vi må si ja. Sånn at det ikke er tvil. Står ikke der og sier tja, når du gifter deg, så tja. Nei, du må si ja. Og når du sier det ut av din munn, da kommer det ned i hjertet ditt. Og da kan du gjøre det på grunn av nåden. Derfor kan du gjøre det. Ikke tenk at du skal fikse og pynte på deg selv. Og når du bare begynner nok gjennom, så kan du kanskje si ja til Jesus. Jesus kommer inn, han. Og så begynner han å rydde opp, han. Så stille og forsiktig. Han kommer litt med sitt lys her og der, og litt der. Han kommer ikke med sånn flombelys, liksom sånn. Wow, liksom, nei. Han kommer forsiktig, vet du. Han er gentleman, han, vet du. Så du vet det at dette valget, så det viktigste valget. Ikke sant? Og det er bare så viktig, fordi du vet det er ikke bare en ild. Det er ikke bare den himmelske ilden. Det er også en annen ild. Og den ilden brenner den i evighet. Men den ilden har ingenting med himmelen å gjøre. For egentlig så var alle menneskers endestasjon rett og slett avgrunnens ild. På grunn av syndefallet så kom alle mennesker inn i den forbannelsen der. Og så kunne jo bare Gud tenke, ja, jeg får bare styre på, jeg kan ikke bry meg mer. Nei, han tenker, jeg blir redd deg for tid og evighet. Jeg vil gjøre sånn at de skal ikke bare leve noen forskere år på denne her fysiske jorda. Nei, de skal få leve i evighet. Men da må jeg gjøre noe med at den der ilden i avgrunnen, det må jo få noen brannslokking. Og hvordan er verden skal vi gjøre det? Du vet at hvis vi hiver bensin på bålet, det blir det bare verre. Men altså, når han skulle komme og sjokke ilden i avgrunnen og helvete, jeg vet ikke, jeg har mange ord på det, så måtte jo, ja, eneste som dukte det var blod. Eneste som dukte var blod. Og Jesus, han styrer blod. Det eneste som får sjokke den ilden fra avgrunnen. Og tenk deg det nå da, at du er på vei rett til avgrunnen. Hvis du ikke har Jesu blod over din synd, for du vet at synd, det er det som gjør at alle menneskers destinasjon avgrunnen og er avgrunnen. Men så kommer Jesus. Så kommer han armen opp, vet du. Og så kommer han med blodet sitt, vet du. Og så slukker han denne avgrunnsilden og denne helvetesilden. Han slukker den. Men ikke uten at vi vil. Bare hvis vi vil. Det er vårt valg. Vi velger. Ellers var det jo ikke kjærlighet. Han elsker deg så mye. Han har gitt sin egen sønn for at du skulle bli frelst. Det var ikke bare at han reddet 5 og 6 stykker i sin død. Han redder hele menneskeheten. Men han vil ikke at det skal være at han med må velge. Og sitter vi på gjerdet, så er ikke det noe godt. Da får du ikke med deg noe på den siden, og ikke med deg noe på den siden egentlig. Det var forferdelig. Å velge serva, å velge ja til Jesus. Da hans blod kommer over fiendens ild i ditt liv. Så sånn er det. Da skal Tore Lelene få synge den alvorlige sangen om valget. Thank you.